seems to be spreading beyond control in the community for a pandemic to be declared. That hasn't happened yet. That has some parents worried, not just about the virus, but also about giving their kids yet another vaccine when one appears about a virus. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. He shall keep his angels charge over thee, and keep thee in all thy ways. Hello. Vet du hva? Matt Leacock og Rob Daviau, dere er skikkelig onde, og det er bra. Pandemic Legacy, det er ikke som andre pandemic-spill. Nei, for her skjer ting permanent. Ting vil endre seg fysisk på brettet, og fysisk blant kortene dine, og en historie vil på en måte gå ut. Og det er helt fantastisk, egentlig. Så bare stopp bilen nå, løp og kjøp og spille med venner, de samme vennene om igjen og om igjen, og det her er kjempegøy, rett og slett. Men jeg kan godt gå litt inn på spillet, men samtidig som jeg prøver å ikke spolere noe, og det er litt vanskelig, for hele spillebrettet er jo fullt av klistermerker og ting du ikke skal vite enda. Så, ok, det kan jeg prøve på. Jeg har jo originale Pandemic. Jeg kan ganske enkelt vise deg det originale Pandemic-brettet, for det er helt identisk utseende. Du ser her, en legacy-brettet, det er jo mye større enn det som er vanlig. Og en hammer ligger tilfeldigvis der. Ikke at jeg sier hvorfor. Her er det klistermerker som viser at vi kan oppgradere våre viruser, eller sykdommer, viruser, bakterier, whatever, det kan du bestemme selv. Og ellers er kartet ganske likt. I legacy så spiller du i et år. Du begynner fra januar, og så går du februar og så videre, helt til desember. Når alle månedene er ferdige, da er du ferdig med spillet. Si at du spiller i januar, og du klarer det ikke. Da får du en ny sjanse til å prøve det om igjen i januar. Og i tillegg så får du litt sånn trøst. Du får ekstra gule kort, altså sånne begivenhetskort å bruke. Det betyr at du får mer kraft i løpet av spillet, og i tillegg så har du litt mer tid, for du har flere kort i denne spillerbunka som ligger her. Så det er bra, så du får alltid en trøst hvis du ikke klarer det. Men hvis du klarer det, så får du også en gevinst som du kan bruke i neste runde, men du får mindre av de gule kortene, fordi du gjorde det så bra at du trenger egentlig ikke så mye støtte fra de som styrer dette her. Det er altså noen andre regler i Legacy enn det i originalen. Si at du står her i Terran, så kommer det en ny svart kube, det blir en Outbreak, der hvor du står. Det betyr at han personen her også må lide ut av det, for han klarte ikke å komme seg ut av sykdommen, og han får en skade, et arr, som vil lide den karakteren resten av spillet, alle månedene. Og du må velge et arr. Hvis du får for mange arr, så dør hele karakteren, og du må rive stykket kortet fysisk. Så ja, det er litt sånn småskummelt av det, men de første gangene så er det ganske greit. Ja, og det er smertefullt. Hva skal ta det? Det er ikke det. Ja, det var ikke det. Nei. Vanligvis i Pandemic, når det er tre kuber av samme farge, og det kommer en fjerde, sånn som nå. Det kommer en fjerde, Los Angeles. Så eksploderer det, og det kommer sykdommer til alle nabobyene. Jeg kan ikke vise det nå, for da vil jeg spolere noe, men det som skjer, det er at det nivået her, krisenivået går opp til neste hakk. Så nå går det fra 1 til 2. Så jeg setter et fysisk klistermerke der for å indikere at nå er byen blitt enda mer rammet. De går i opprør, for det er helt krise der. Og det betyr at vi kan ikke bygge en forskningssesong her lenger. Legacy-dekken ser sånn ut. Stopp, står det. Og under står det instrukser på når du kan gå videre i dekken. Baksiden så står det etter sånn. Ikke blande eller stokke de kortene her, for de skal gjøres i rekkefølge. Spill er altså skripta. Det vil si at i januar så skjer det det og det, og i februar så skjer det og det. Så alt er på en måte planlagt, men det er hva det har gjort i spillet som vil påvirke det som står på kortet også, for der står det en instruks som avhenger av hva som skjedde på brettet. Og det er der det kommer inn på en måte hvilke valg, hvilke dårlige, elendige, forferdelige valg du har gjort underveis, eller hvilke valg du har gjort som er skikkelig gode. Og det er også her det skjer sånn, fryktelig ting. Du begynner vanlig Pandemic, helt ordinær Pandemic, med at du setter på klistermerker når det blir Outbreaks, og du har verktøy som du trenger til det. Du får alt du trenger. Og så, plutselig, så bytter de verktøyet ditt. Og bare, oi, hva skjer nå for noe? Det var vanskelig.
Og underveis så du beholder verktøyet, men plutselig så blir det vanskeligere å kurere en sykdom. Hva skjedde nå for noe? Og plutselig så skjer det bare, hæ? Hva er dette her for tull? Altså, det blir bare helt spredt, og alt blir hele tiden så blir det overrasket. Og det er så bra, det er så godt gjennomført hele spillet. Jeg synes det er så gøy å oppleve hver måned og se hva som skjer, og prøve å klare utfordringer som blir møtt, som vi møter hele tiden. Og det er så mye gøy i det spillet her, det er derfor det er så fantastisk gøy å spille det. Så du bør absolutt spille det med de samme personene, for dere danner en historie når dere spiller det. Det husker hva som skjedde der og der, og det husker hvorfor du gjorde det, og derfor skjedde det. Og, altså, og reglene endrer seg hele tiden, og det å få en innføring i hva som er lurt å gjøre underveis i spillet, det er vanskelig for en nykommer å gjøre, så absolutt spille med de samme personene i spillet her, og du får en fantastisk god opplevelse. Og selv om spillet på en måte bare er sånn engangsgreier, så er det fantastisk gøy. Altså, vi koster å spille 700 kroner, og du har mange, mange timer med god underholdning for 4 personer. Så det er ingenting å nøle etter, bare løp og kjøp og spill. Av og til skal du åpne en topp hemmelig dokument, og du ser, jeg har åpnet alle. Dette er en slags sånn julekalender. Du får beskjed om å åpne den uka, den uka, den uka, så er det bare klistret på sånn. Og så står det, åpne en uke 42, og så åpner du den, og så ser du, å nei, eller, kult, fett, sånne ting. Og det er så gøy å åpne disse lukene. Det er litt merkelig, for de åpner luken den og den og den og den, men egentlig skulle det bare en stor luke, men det er litt sånn moro, sånn ekstra effekt for dette. Men de lukene her, morsomme og spennende, og det er litt gøy hver eneste gang også. Men Pandemic Legacy er litt som Fight Club. Du kan ikke snakke om Pandemic Legacy med folk du ikke har spilt med, eller som har spilt parallelt med dere. Fordi hvis jeg sier for mye til deg nå, så vil jeg spolere det som skjer, og jeg har så lyst til å snakke med deg om dette her. Jeg vil fortelle deg, hva gjorde du da, og så, hvordan gjorde det, og så, men jeg kan ikke, jeg kan bare snakke med den gruppen min, men jeg vil vite hvordan de andre har spilt spillet. Heldigvis så har jeg en gruppe til som har kommet lenger enn oss, de er ferdige, men det er så gøy å kunne få ut det frustrasjonen, og så, hva gjorde det da, og så, fett, ja, ok, vi klarte sånn og sånn. Og det kan være litt sånn frustrerende, men det er så gøy, det sier bare hvor mye spillet går inn på det, altså, nei, jeg elsker Pandemic Legacy, det er fantastisk gøy spill, og selv om det på en måte var engangsspill, så bryr jeg meg om det, fordi jeg har fått skikkelig god valuta for pengene. Løp og kjøp, det er veldig fint. Og en liten ting til, hvis du har en sånn her alpha player, altså en som styrer alt som skjer, så kan du skylle på den personen, fordi, åja, det var du som sa dette her, det var du som fikk meg til å gjøre dette her, så det er din feil at dette skjedde her, og ja, tenk på det. Så hvis du er den alfa-pæren, hvordan skal du da kunne forsvarliggjøre dine handlinger? Ja. Uansett, Pandemic Legacy er absolutt et gøy spill, men det kan vi ikke spille om igjen. For det er også en ting. Hvis du har spilt Pandemic Legacy gjennom dette her, så nå vet jeg hva som skjer. Jeg kan teknisk sett spille det en gang til, men da må jeg holde tilbake informasjon. Jeg må gjøre handlinger, jeg vet det dumme, fordi jeg vet hva som kommer til å skje i fremtiden. Jeg vet hvordan de vil manipulere verktøyene vi har. Jeg kan egentlig ikke spille på nytt igjen. Men jeg bryr meg ikke om det, for jeg har hatt kjempegøy underveis. Så det, gå inn med den holdningen der, spill det en gang, og bare ha gøy, og ja, uansett, tommel, kan jeg ha flere tommler? 2, 4, 6, klarer jeg det? Nei, vi får se. Uansett, dette er en topp anbefaling for meg. Takk for denne episoden av Brettspillet Takas. Jeg håper å se deg i neste episode. Vi snakkes.